Da har vi en ny koronaoppdatering fra Risør kommune. Smittesituasjonen den samme i kommunen, heldigvis. Nå har det kommet nye tiltak og råd fra regjeringen. Det viktigste er vel at de nå anbefaler at ikke mer enn 5 gjester møtes i hus og hytter, i tillegg til de som allerede bor i husstanden. Det er også en anbefaling om å redusere antall personer som man har sosial kontakt med i løpet av uka. Samlinger utenfor hjem reduseres fra 200 til 50 personer, og det skal ikke være mer enn 50 personer på firmafester. Og det er også sånn at de som arbeider her og kommer fra røde land, må i karantene når de kommer hit. Det er økt fare for smitte nå, og vi håper selvsagt å unngå utbrudd, særlig i førjulstida og i jula. Derfor er det viktig å være strenge nå. Vi fortsetter den fine dialogen med russen for å sikre best mulig smittevern på de arrangementene de ønsker, som av og til også er vanskelig å gjennomføre. Vi har gitt råd om Halloween som nå kommer denne helga, og der ligger rådet på kommunens hjemmeside. Og så er det da opp til oss i bystyret å vise strengt smittevern på bystyremøtet førstkommende torsdag, der vi må passe spesielt på å holde avstand til hverandre. Neste uke får vi besøk av en gruppe studenter fra Universitetet i Agder i Kristiansand på en såkalt pop-up campus som vi har hvert år på denne tida. Normalt kommer det også studenter fra Oslo og fra utlandet, men det får vi ikke til denne gangen. Men studentene fra Kristiansand kommer, og vi håper på et godt smittevern der også. Vi får en del spørsmål om julebord. Det er litt vanskelig å gi helt klare svar på det. Men ser mange bedrifter har gode ideer om å støtte at noen få personer går ut sammen, kanskje bare 3-4-5 stykker, og spiser og koser seg ute, legger igjen penger på de utestedene våre, og samtidig får god julestemning, men altså ikke de store felles julebordene.